Jakoba Cruz ombud for Amnesty International i Färjön. Hva er det å si for kvinner å kunne møtes til kveld som kveld og ta som kvinnetroblager? Jeg heldur faktisk at kvinnedagen og begge kvinner og menn møtes og ta så omtaler troblager som er i samfunnet og til rettende som vi hava. Men denne dagen, altså kvinnedagen er så kvinnerettende særlig av skrånene. Og det heldig et godt høve til å kunne samles. Til det hatt ombud fra politiske flokk når man kommer inn og helder atlan som siden lagt fram i det. Hva helder om det helder atlan som er framvist i det? Jeg tror at vi da en tiltaking som vi døde her i Norrland 2004, 15. november i fjør, da hadde vi da alle politiske flokker om at jeg kan under vi gjøre en helder atlan som skal være videre bæs herskap med kvinner. Og i det har vi så finnet presentere en helderatlan, og det er faktisk vi ser noe om i Amnesty. Vi hadde faktisk at den her tilgangen vi gjør en helderatlan er frambrått, da det snur seg om herskap, eller bæsa herskapet mot kvinner. Og at komme som trobelagende løs. Amnesty er kanskje mer kjent at bæsa herskapet rundt om i heime. Hva kan Amnesty Färjön gjøre vi akkurat hendet trobelagene i Färjön? Ja, alltså Amnesty har eller för i 2004 under ett attack eller globalt attack som heter härskap mot kvinnor. Eller stitcha härskap mot kvinnor. Och vid Färjön eller Färjön så ösnä tidigt till attack upp. Och vi då så har det så myndlagarna i Färjön om att gärna kan vi ett evne. Jakoba Cruz från Amnesty International, tack för samrundan och gå en bir vi är nu Atlant. Tack för det.